Hallo, hallo YouTube! I dag spiller vi Super Paintball på Mimeplex! Yay! Oi, oi, oi! Wow! Wow, wow, wow! Skal vi se? Ja, jeg på rødt lag. Dette her har jeg faktisk aldri spilt før. Dette er Paintball Rifle, så den skyter enderpulls til vis. Ja, og de andre lager skyter snøboller da, eller? Ja. Ok, så... Det er bare sånn, ja. Ok, så er det mer å... Ok, det er mer å farge området, eller? I think so. Nei, det er ikke bare det. Det er bare en effekt, det. Ok. Nei, det er mer å drepe de, selvfølgelig. Død! Ok, han er rød. Det er jeg også. Så vi er på lag. Men, det er en blå. Nei. Han er allerede død. Hvor er de blåa? Nei, god! Jeg ble død. Jeg ble død, faktisk. Jeg døde. Han, der er skjelettet mitt, det. Hva er waterbomb for noe? Åja, jeg har et tracking-kompass, eller? Ah, I see. Så det var bare å rett og slett bruke den, ja. Ok, jeg skjønner. Frost won the game. Så de vant, ja. Da tappte vel jeg, da. Greit, jeg tar inn det, jeg suger. Greit. Hallo, og velkommen til runde 2. Yay! Nå starter faktisk jeg... Oi, shit, hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Ok. Nå er jeg på rett lag, ja. Waterbomb, vet jeg egentlig ikke helt hva jeg gjør. Oi, nå brukte jeg den opp igjen. Det var klurt. Ok. Dere bør frykte oss. Kan vi ikke bare skyte over banen vår? Boom! Dø, bitches! Dø, bitches! Treffer jeg noen, eller? Nei. Dø! Du skal dø. Jeg er sikker på å treffe, ellers så legger han jo. Han legger også i tillegg. Skal ikke være lett dette her, nei. Oi, vi vant. Det var veldig lett. Hei! Men vi ses igjen i neste runde, folkens. Yay! Hallo, hallo, YouTube. Velkommen til runde 3! Runde 3 av Paintball. Yay! Ok, skal vi se? Nå begynner vi. Nå er jeg på det blå laget nå. Æsj, han var stygg! Ingen liker deg. Ikke engang mora di. Jeg tuller. Mor hans elsker han sikkert. Waterbomb. Ok, den gjorde ingenting, eller? Eller, det er egentlig bare jeg som ikke vet hva han gjør. Kan jeg vel ellers si? Kan være ærlig og fortelle dere at jeg ikke vet hva han gjør. I dag skal vi painte denne... Nå da. Det hadde vært kjært hvis jeg bare hadde gjort det. Men det var litt kul effekt. Det var liksom... Får følelsen av at du faktisk painter noe. Du skal dø. Å, jeg traff. Det var en ganske bra skuddamme, ass. Han er død. Er det noen flere her, da? Er det noen snille barn her? Er det noen snille barn her? Skal dere ha noen snøballer? Ikke det, nei. Jeg ser ikke noen snille barn her, jeg. Der er en snill barn. Tok du den ikke der? Virkelig ikke. Der skjer. Was painted by the strong noob. Yay, I painted him. He got painted by me. Wow. Ok, nå trodde det var noen som prøvde å drepe meg her. Jeg vet ikke hva... Åh, waterbomb healer deg, ja, selvfølgelig. I see. Hvis du blir skadet, kan du bruke den for å... Hyler deg igjen. Men hvor er den? Det er den siste motherfuckeren. Åh. Det var kult hvis jeg hadde truffet med den. Men vi vant den her også. Men vi ses igjen i neste runde. Velkommen til runde 4. Ja, det er runde 4. Og vi spiller fortsatt paintball på Mimeplex. Dette... Oi, nå er vi på rødt lag igjen. Ok. Denne gangen skal vi knuse det blå laget. Kom igjen, gutta! Vi kan gjøre dette! Gjør meg stolt, da! Bli med bort, da! Skyt! Jeg tror vi bare bommer, jeg. Jeg tror vi nesten traff han der. Nei, det gjør vi ikke. Du! Hei! Trone! Nei, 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 nei! I died. Sorgen.
Det var litt sånn sugent. Men vi ses igjen i siste runde, folkens. Da skal jeg grisebanke de alle sammen. Og det blir den siste runden, altså. Ses da! Hei, og velkommen til siste runde av Super Paintball på Mindplex. Vi starter nå. Nå skal vi faktisk vinne også, da. Det kan jeg nesten garantere. Bare nesten. Skyt! Oh shit. Hvis jeg treffer noen, så er jeg pro, ass. Jeg tror ikke jeg gjør det, da. Vi bare parkurerer oss bortover, vi. Shit, shit, shit. Vi følger etter han. Butterman. Kom igjen, Butterman. Vi må vinne. Shit. Butterman! Det er en person der borte. Vi må ta han. You got tagged, bitch. Ok. Vi lever. Dritt nice. Da går vi inn for attack. Han døde han nå. Ok. Der er den. I will paint you. Åja, du kan heal andre også, ja. Ok, I see. Ok. Ok. Åh, nei. Gå vekk. Åh, jeg paint han. Nice, vi lever. Nei! Søren. Waterbomb meg selv. Det går ikke nå. Dette her sånn er litt spennende, faktisk. Ok, vi må se hvem som vinner, ass. Åh, nei, jeg tror det bør lage vinner, ass. De må liksom komme og redde meg, da, hvis de skal ha en sjans. Jeg vet ikke om de gjør det. Om de kommer og redder oss. Der er jo laget mitt, ja. Ok, så de står borte i basen her? Nei, basen her. Der er det personer, ja. Ok, så nå lever folk her igjen, faktisk. Ok, men dere må vinne, da. Vær så snill. Vinn for meg. Vinn for YouTube. Kom igjen. Oi, hva skjer? Ok. Dere må passe dere litt, for nå kommer det folk. Ikke dø. Ikke dø. Dere kan redde meg. Nei, ikke det, nei. Domminger. Nei, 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 nei. Ok. Nå er det faktisk bare to stykker igjen, tror jeg, på mitt lag. Nei, vi tapte. Nei, dere får huske å trykke like, folkens. Og husk å abonnere, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra.